3, 2, 1, og go! Kom igjen nå! Ja, da har du vært på peak! Det var nesten 1300. Kjempebra, Sulle! Jobbe! Forskningsprosjektet er en del av Øystein Sylta sin doktorgrad, og er et samarbeid med Olympiatoppen i Oslo. De vil skaffe medaljekunnskap, slik at Norge kan få flere toppidrettsutøvere. Ja, og da ønsker vi å se på periodisering da, i dette studiet. Altså det vil si måten en organiserer treningen på over en lengre tidsperiode da. Cirka 70-90 av landets beste syklister skal testes. Prosjektet gjennomføres i Trondheim, Lillehammer og Kristiansand. Dahl var en av de som fikk kjenne på melkesyre og svette under sykkeltesten. Kom igjen! Ett minutt til! Ja, det er greit. Det vil se nå. 9,5 minutt. Bare sitt helt i rå. Her må Dahl ta en pause mot slutten av testen. Han er ikke helt fornøyd med egen innsats, men er veldig positiv til prosjektet. Vi kom i veldig god form med det. Det er veldig spennende å være med på sånne prosjekter hvor du får god oppfølging. Du får tilbakemeldinger på hvordan formen, hvordan utviklingen er da. Treningsperioden til hver enkelt utøver varer i 12 uker, hvor de testes før, under og etter perioden. Prosjektet skal være ferdig påsken 2015. Etter påsken? Da blir det på å bearbeide resultatene og så se hva vi finner rett og slett. Og så da spre den kunnskapen vi har fått.